videre over på oppgave 15 på repetisjonsoppgave fra brøkkurset. Og det her er da klokkebrøk, første del. Hvor stor brøkdel av en time er 45 minutter? Da er det da å huske at det er 45/60-deler. Og det vi skal gjøre nå, det er å forkorte. Det er klart man kan skrive det sånn, men helst bør du jo forkorte brøken. Så vi faktoriserer da 45, det kan deles på 3, og da får vi 15. Så kan deles på 3, og da får vi 5. Så kan deles på 5, og da får vi 1. Og vi forkorter også 60. Men 60 er jo den ved siden også, sant? Så 60 delt på 2 er 30, delt på 2 er 15. Og den kan deles på 3, og da får vi 5. Den kan deles på 5, og da får vi 1. Og den er jo den som alltid vil være nevneren i det her brøken. Så det her kan da skrives som 3 ganger 3 ganger 5, delt på 2 ganger 2 ganger 3 ganger 5. Så korter vi 3 mot 3, 5 mot 5. Så vi igjen med 3/4-deler som svar. Så den brøken, timebrøken som står for 45 minutter, det er 3/4-time, eller 3/4-time. B, 30 minutter, den tar vi ut direkte, det er jo en halvtime. Så det er ikke noe vits å regne på den. C, 36 minutter. Ja, det er jo 36/60-deler. Og vi trenger bare å faktorisere tall 36. For vi har jo faktorisert 60 her oppe. 36 delt på 2 er 18. Delt på 2 er 9. Delt på 3 er 3. Delt på 3 er 1. Så vi får 2 ganger 2 ganger 3 ganger 3. Delt på 2 ganger 2 ganger 3 ganger 5. Stryker vi, og står igjen med 3/5. 36 minutter er da 3/5-time. C, og så var det D. Der står det 40 minutter. Ja, vi trenger jo bare å faktorisere 40. 40 delt på 2 er 20, delt på 2 er 10, delt på 2 er 5, delt på 5 er 1. Så i telleren her så får vi 2 ganger 2 ganger 2 ganger 5, delt på 60 som er 2 ganger 2 ganger 3 ganger 5. Det forkorter vi. Og står igjen med 2/3. Så det er altså 2/3-time. Så har vi en E på denne oppgaven. 12 minutter. Det er jo da 12/60. Faktoriserer vi 12, så får vi 6, delt på 2, så får vi 3, delt på 3, så får vi 1. Så det er da 2 ganger 2 ganger 3, brøkstrekk, 2 ganger 2 ganger 3 ganger 5. Så stryker vi. Vi ser at det blir ikke noe igjen i telleren, da skal vi sette et tall der. Og så beholder vi nevneren, så vi får en 1/5-time på 12 minutter. Så det var da oppgave 15. Vi er da på oppgave 16, klokkebrøk del 2. A. Her står det, hvor mange minutter er 1/4-time? Ja, det er jo 1/4 ganger 60. Og når vi ganger med heltall, så kan vi gjøre heltallet om til en heltallsbrøk. Vi får 1/4 ganger 60
en del av. 1 ganger 60 er 60, delt på 4. Og 60 delt på 4, det blir 15. En fjerdedels time er 15 minutter. B. En tredjedels time. Samme metode, en tredjedel ganger 60. Gjør det om til en heltallsbrøk. Da får vi 60 tredjedeler. Og 60 delt på 3 er jo 20. En tredjedels time er 20 minutter. C. En tolvtedels time. En tolvtedel ganger 60. En tolvtedel ganger 60 er en del av. 60 tolvdeler. Og hvis vi tar 60 og deler på 12, så får vi det samme som 30 delt på 6. Som er 5. Så en tolvdels time er da 5 minutter. Og det stemmer litt på en måte med det som vi hadde her, at 12 minutter er en femtedels time. Da skulle da en tolvdels time være 5 minutter. Går til det. 5 24-dels time. Fire deler gange 61 deler. 5 gange 60 er 300. 24 deler. Og her kan vi begynne å forkorte. Så vi forkorter begge to med 2, så får vi da 150 12 deler. 75 6 deler. Og begge de her to kan forkortes med 3. Og da får vi 25 to deler, som er 12,5. Så 12,5 minutt er det samme som 5 24-dels timer. Det var oppgave 15 og 16 som hadde med klokkebruk å gjøre.